Det var den skal liksom brenne hele tiden, så ja, finne bra. Og så må noen løpe tilbake. Hvor langt er vi? Hvor langt er vi skal da? Du må passe deg, Lars. Bort i kvisten. Ja, bra. Oi, der var det. Det går fint. Det er så kaldt, så er det en fall tilbake. Ok. Egentlig burde vi... Oi! Oi! Det er gøtt ikke. Kan du stille bare gå? Ja, hvor helt om du busker da? Hva da? Det er 70%! Det er 70%! Hva da? Slutt bare igjen! Noen plåtrekk i tida. Æsj! Det var min. Anne-Mette! Rett opp hendene dine. Anne-Mette, kom hit! Du har 6 minutter. Ja. 5, nei, 2,50. Kult. Da får du holde den. Kom her, Tia! Konsentrasjon der, ja. Ikke på, ikke på, ikke på! Ja. Se, svare på den her. Ja. Sandra, så jeg trenger ikke å vente på den her. Så jeg svare på den her etterpå. Nå svarer jeg på spørsmål, da. Nei, Geir! Åh! En bil har både dekket hestekrefter. Ja, det er hestekrefter. Hadde vi visst at det er sånn for noe, da? Mye var det vi holdt på den greia. 6,5.